Takk, president. Representantforslaget fra Venstre representerer om seniortiltak for å beholde verdifull undervisningskompetanse i skolen, løfter på ny fram en debatt KUF-komiteen gjentatte ganger har vært opptatt av. Hvordan skal vi sikre nok og gode nok lærere til skolen i årene som kommer? Det er mange faglig dyktige og erfarne lærere i skolen i dag, men vi opplever at de ønsker å gi seg så snart pensjonsordningene legger til rette for det. I en tid der det ikke er mulig å skaffe nok utdannede lærere, er det en utfordring at så mange gir seg, mens de enda har mye å bidra med. Det er stor enighet i komiteen om at lærermangelen er en av de største utfordringene vi står overfor, noe også statsråden bekrefter i sitt tilsvar til komiteen. Representantforslaget støttes av Frp, Høyre, Kristelig Folkeparti og Venstre og foreslår at regjeringen skal gripe fatt i utfordringen gjennom å fremme et forslag for Stortinget om seniortiltak i skolesektoren, og at regjeringen også skal bidra økonomisk til etableringen av slike konkrete tiltak som kan bidra til at flere lærere står lenger i yrket. Opposisjonspartiene peker på at Stortinget og regjering har et overordnet ansvar for at barn og unge får en god skolegang, selv om driften av skoler er delegert til skoleeierne, hovedsakelig kommuner og fylkeskommuner. Staten har ansvar for lærerutdanningen, og når vi ser at dagens rekruttering på ingen måte greier å fylle behovet, er det nødvendig å ta ansvar. I dag er det kun 20% av lærerne som arbeider som lærer frem til vanlig pensjonsalder. I og med at over halvparten av lærerne er over 50 år, tyder mye på at konkrete målrettede tiltak vil kunne resultere i at flere lærere står i yrket lenger. Regjeringspartiene er enige i at det er en stor utfordring vi står overfor, men mener det allerede er satt i gang mange tiltak som vil avhjelpe problemet. Flertallet foreslår derfor at forslaget vedlegges protokollen. Det viser spesielt til den store satsingen på etter- og videreutdanning, og at dette må få virke en tid før en evaluerer og eventuelt setter inn nye tiltak. Flertallet viser videre til at det er skoleeier som har arbeidsgiveransvaret, og at det er KS som koordinerer forhandlinger om lønn og arbeidsforhold. Høyre har gjentatte ganger tatt til orde for ekstra satsing på lærerne, og dette gjenspeiles blant annet i vårt alternative budsjett, der vi de 2 siste årene har doblet innsatsen på etter- og videreutdanning. Etter- og videreutdanning må i større grad tilpasses målgruppen gjennom nærhet til tilbudene, og dersom flere gjennomfører dette, vil det selvsagt kunne bidra til at flere vil stå i tjenesten lengre. 7 av 10 lærere har sagt at de ønsker en slik oppfølging. Uansett må vi være villige til å se på ytterligere tiltak for å sikre at elevene i årene fremover skal få undervisning av kompetente og gode lærere. Ekstra ressurser kan for eksempel frita seniorene for en del arbeid med rapporter, og økonomiske insentiver kan gjøre det mer attraktivt å stå i arbeid noen ekstra år. Vi skal ikke her og nå ta stilling til hvilke tiltak som kan og bør settes inn, men det er jeg sikker på at statsråden kan finne fram til i dialog med de det gjelder. Høyre vil takke Venstre for at de så konkret setter seniorpolitikk i skolen på dagsorden, og hadde håpet at regjeringspartiene ville støtte opp om forslaget og ta denne utfordringen. Vi har ingen tid å miste når det gjelder å sikre de gode lærerne. For hvert semester vi skal vurdere og evaluere, forsvinner gode lærerkrefter i stort antall ut av skolen. Jeg merker meg at statsråden også er enig i den store utfordringen vi står overfor, men ikke vil gjøre ytterligere grep nå. Jeg lurer på hvilke resultater statsråden kan vise til som gjør at det ikke er nødvendig å se på ytterligere tiltak. Har statsråden fått opplysninger om endringer i trenden med at de fleste slutter før pensjonsalder? I så fall vil det være verdifullt at Stortinget får del i dette. Dersom så ikke er tilfellet, vil jeg anmode regjeringspartiene om å støtte forslaget fra mindretallet og sørge for at vi får en grundig gjennomgang av hva som kan hjelpe. Det burde alle være interessert i. Jeg ser med spenning frem til debatten og begrunnelsen for at flertallet i salen har innstilt på å lene seg litt tilbake og satse på at dette skal løse seg uten ytterligere tiltak. Til slutt fremmer jeg mindretallets forslag i saken.